Hallo, velkommen tilbake til Segneskolen. Nå skal jeg lede dere og på en måte tegne en sånn slik kar som jeg har her. Segneskolen forrige episode så kanskje var jeg litt sånn døll, men det nå kan man jo gjøre når jeg sitter her. Og jeg må ikke huske å trukke like noe. Altså. Det betyr veldig mye å huske i vår igjen. Så ja, du begynner med steg 1, som liksom bare er å gjøre sånn her. Sånn, nå har jeg tegnet en bøyd sånn der, som er på skjermen. Så på en måte her er foten, og så der for foten, så har jeg på en måte knekt den den veien. Og så nå ser dere, hvor er hodet? Han har nemlig en sånn horn, så dere kan ta det et eget steg, sånn, her oppe og sånn. Så da gjør vi vel egentlig bare sånn her, jeg vet ikke. Det ble en veldig dårlig triceratops, men jeg kan prøve å lage andre også. Jeg tenkte jeg bare skulle prøve å forklare dere, på en måte. Når jeg prøver å tegne hornene, den, de to øverste rundingene der, og så den trekanten på hodet her, den er på en måte den her, altså hele hodet på en måte. Og så er det på en måte føtteren, og så den står mot deg, sånn på en måte altså han står mot deg, han står ikke på en måte på siden sånn, eller på siden sånn, han står på en måte mot deg, sånn på en måte siden av arket her. Så mot da. Sånn på en måte. På siden av arket. Sånn. Så det han gjør. Og så har du på en måte magen her da. Så, ja. Skal jeg prøve å tegne den på nytt. Litt bedre. Det ser litt ut som en maursluker. Jeg tror jeg må gå og spise med blyanten min. Så det her er litt av en hale altså. Så litt av noen øye og horn. Hvis bare rett strek ut. Hvis vi skal gjøre noe nå, så må vi se på bildene. Så dere får på en måte se til hvordan den egentlig ser ut. For det her er jo ikke triceratops. Så da klipper vi bare. Vi glemte å klippe sted, så boff, boff. Her kan dere se litt fakta som jeg fant på nettet. Litt fakta om triceratopsen, så dere må nesten bare trykke på pause, og så kan jeg sitte og lese, for jeg klarer ikke å holde kameraet så veldig mye lenger. Nå ser dere at det er en triceratops og sånn. Ikke bruker om det er mye, fordi det er bare datamuse. Så, ja. Her har vi faktisk også Velociraptoren, som jeg snart skal vise i en fremtidlig video. Se her, jeg sitter og tegner og styrer på. Her er det vi er nå, men vi må øve litt mer på det her, ser jeg. Og så må jeg gå og spisse den her blyanten. Den går jo ikke an å skrive med. Se, den har gått dårlig. Så prøver vi kanskje å få fiksa litt greier her inne. Og så hoho! Så ja, her har vi vel kjøpt den. Her vet du om Sørensen og litt sånn flere. Men da vil jeg at dere skal trykke like på videoen, og så abonner på kanalen, og så spre budskapet. Spre kanalen min. Når pappa kommer og skal si noe til meg, så vi ses i fremtidlig video. Abonner på kanalen. Ha det bra. Husk å skrive over en. Ok, jeg klarer ikke å avslutte. Ha det bra.